tidligere på Farmen. Mange ble overrasket da Jarle slo ut sin beste kamerat Lasse i forrige ukes tvekamp. Finaleuka starta nå. Den av dere som er best i øksekasting, går rett til semifinalen. Stili! Nå er det kun 6 deltakere igjen på Farmen. Morten, Jarle, Melissa, Daria, Magnus og Frode. Frode ble storbonde den første uken på Farmen. Jeg meldte meg på her av én grunn. Det var Vindfarmen. Og når jeg først kom inn, så er jeg klokkeklar på det. Han kom i havn med ukesoppdraget og ble belønnet med en finalekniv. Magnus har vært hjelper 3 ganger, men ble til slutt den siste storbonden på Farmen. Ja! Han lyktes med å få ukesoppdraget i havn. Som storbonde har gjort det fortjent til en finalekniv. Frode og Magnus fant fort tonen og formet etter hvert en sterk allianse med Morten. Morten har vært en dyktig taktiker helt fra starten. Yes. Det er noen små ting jeg holdt tilbake, blant annet sånn som at dette er en del av en større plan. Da. Men da Hans Olav røk ut og Morten ble storbonde, klarte ikke Morten å få ukesoppdraget godkjent. Finalekniven gikk derfor tapt. Ransak meg om dere vil. Det fins ikke 5 øre her. Tuller du nå? Nei. Daria har måttet kjempe hardt for å komme til finaleuka. Hun er blitt valgt som første kjempe 2 ganger og har vist at hun er en sterk motstander som gir alt i konkurranser. Skada! Gratulerer, Daria. Melissa kom inn som utfordrer og fikk en kjølig mottagelse av de andre. Det krever litt mer av meg for å komme ordentlig inn i varmen, men nå har jeg i hvert fall kommet inn i huset. Hun måtte kjempe seg til en plass i finaleuken. Og det var populært blant guttene at hun klarte å slå ut Anne Beate, som var en fryktet motstander. Disse 6 skal nå kjempe om å vinne Farmen 2013. Samt en hytte og en bil til en samlet verdi av over 1 million kroner. Lyden av ordet øksekast kom som sendt ifra himmelen. Endelig er det noe som skjer for meg òg. Jeg har jo sluppet under alle tvekamper og er rimelig gira nå. Jeg tror at sjansene mine er brukbare. Så jeg er mentalt jævlig forberedt på å flekke et par kast midt i blinken og vinne konkurransen. Velkommen til finaleuka. Takk. I løpet av de neste dagene skal 3 av dere til semifinalen, og 3 skal hjem. I øksekasting er det om å gjøre å treffe blinken. Deltakerne har 1 kast i hver runde. Den som treffer blinken, går videre til neste runde. De som bommer, er ute av konkurransen. Frode, du får ære av å starte ballet. Vær så god. Gracias. Det var ute, Frode. På bakerste rad med det. Vær så god. Meget bra, Morten. Daria, ditt første kast. Du er ute av konkurransen. Melissa, nå er det din tur.
For lavt. Melissa, du er ute av konkurransen. Yes. Det er to deltakere igjen på første runde. Magnus og Jale. Er du klar? Klar som kan få blitt. Vær så god. Takk, takk. Bra, Magnus. Bra, Magnus. Ja! Veldig bra. Yes, herlig. Veldig bra! Etter en runde er halvparten ute og halvparten videre. Morten gjør det klar. Bunnsolid igjen, Morten. Magnus, du er ute av denne konkurransen. Jale, nå må du treffe, du. Hvis du bommer, så er Morten vår første semifinalist. Ja, da! Bra jobba, Jale! Jale, du er videre i konkurransen sammen med Morten. Morten, er du klar? Ja. Vær så god. Å, solid! Jale, presset er på det. Bomma jo nå, så er Morten i semifinalen. Den er ute. Morten, du er i semifinalen! Fy faen! Ja, veldig bra jobba, Morten. Takk, takk, takk. Ja. Takk for kampen. Godt kjempa. Bare sånn, hva har gjort? Det føltes helt fantastisk. Beklager meg til Jarne, men jeg klarer ikke å holde igjen gledesutropet. For ikke at han misser, men bare at jeg selv lykkes. Det føltes fantastisk. Da har vi én semifinalist, og vi mangler to. I morgen tidlig så møtes vi igjen, og da skal vi ut og ro. Så vi får ha en trivelig kveld så lenge, og så snakkes vi i morgen tidlig. Bare være. Takk for det. Takk. Det at Magnus ikke gratulerte meg med seieren på kjempeplassen, og trampa av gårde i gærensinne, det er fordi at han er en dårlig taper. Ja, nå i dag så var det liksom... Ja, vi får flere muligheter. Ja. Men det går for. Det er sånn tapet kake. Faen, ikke tapt. Det er jo tapt i dag. Ja. Vi har i hvert fall ikke vunnet, så da vet vi ikke alle har tapt. Ja. Jeg er rett og slett drittskuffet. Jeg er forbannet på meg selv. Planen videre nå er enkelt og greit å få negativiteten ut av kroppen. Så skal vi se smilet hjem igjen, og det begynner å se lysere ut fremme. Den neste semifinaleplassen skal avgjøres gjennom en tredelt gårdskonkurranse. Den som vinner totalt, sikrer seg den andre av de tre semifinaleplassene. God morgen. God morgen. Den første øvelsen i gårdskonkurransen er tømmerhåndtering. I tømmerhåndtering så skal dere vise hva dere som har best peiling på båt, tømmer og tau. Deltakerne skal ro fra stranden, rundt en bøye og bort til tømmerlenken som ligger ved land på andre siden av vannet. Der skal deltakerne koble en tømmerstokk til båten ved hjelp av bomlenken og en hammer. De skal deretter ro korteste vei til stranden med tømmerstokken på slep. Når deltakerne er på land, skal de trekke stokken opp til den er i kontakt med den hvite planken. Deltakerne kan velge om de vil bruke talje eller rå kraft for å trekke den det siste stykket.
Guttene skal frakte en stokk som veier 200 kilo, mens jentene skal frakte en på 130 kilo. De har 20 minutter til å klare oppgaven. Morten, du er allerede klar for semifinalen. Du skal få sitte ved bålet og se på underveis. Takk for det. Lykke til. Takk for det. Vi har trekt om rekkefølgen, og Melissa, du skal starte. Dere andre kan gå opp på kjøkkenet og vente der så lenge. Klar. Ferdig. Start! Da gir du gjerne, Melissa. Nydelig! Ikke slå så veldig hardt! Jeg kommer til innhegningen til tømmerstokken. Der merker jeg at jeg sliter litt, fordi at stokken ruller. Og så er det tau som er i veien, og enden av båten er ikke helt der jeg skal. Og ting går litt tregt. Men jeg får til slutt på den stokken, og da føler jeg at det går forholdsvis greit. Nydelig, Melissa. Kanonstart. Men da når jeg kommer inn i land og skal dra opp den tømmerstokken, så sliter jeg litt. Og bestemmer meg fort for at jeg må bruke trinsene. Herlig. Ja da. Ja, nydelig. Ja, nydelig. Det er under en meter igjen, Melissa. Ja. Siste. Ja. Det var sykt slitsomt, den siste biten. Første biten gikk som planlagt. Hadde jeg visst at den stokken var så vanskelig å få opp, så hadde jeg rodd litt fortere. Jeg er ferdig. Å, herregud. Nå er denne pinna helt sliten av å se på, vet du. Er du klar? Så klar jeg kan bli, tror jeg. Lykke til. Tusen takk. Klar, ferdig, gå! Skyv båten så langt du klarer! Nydelig! Nydelig, Dara! Går det kjempebra! Ta det med ro, Darja! Ta det med ro nå! En meter igjen. Det var tungt, men når jeg fikk teknikken, så var det egentlig ikke så ille. Men det kjentes ut som det varte veldig lenge, så godt å være ferdig. Lykke til. Klar, ferdig, gå! Kom igjen, dipp! Ta det rolig. Sving! Jeg begynner veldig bra. Roingen går veldig bra. Kommer meg fint rundt bøyla. Bra, Jarle! Så sliter jeg litt når jeg skal feste stokken, men det går relativt bra. Kom igjen nå, bare ro! Ro! Kjempebra, Jarle! Har du en veldig god start, Jarle.
Nydelig. Kom igjen. Fortsett, fortsett, fortsett. Veldig bra, Jarle. Kom igjen. Tar du med ro nå, så ikke du får knuta og sånn. Ikke gi opp. Kom igjen, Jarle. Kom igjen. En ekstrem frustrasjon som brer seg når jeg drar alt jeg kan, men stokken beveger seg ikke. Går du opp til den nærmeste trinsa nå, og så drar du bare i det tauget som er rett ovenfor. Hver så fikk jeg flyttet litt på den, men ikke nok til at jeg fikk den helt opp der den skulle. Tre små meter igjen, Jarle. Du er over halvveis. Ikke gi opp. Og... Stikk! Ja! Bra! Syv. En. Ja! Tre. To. En. Ja! Bra, Jarle! Stopp! Det visste seg at stokken var en del tyngre enn det jeg hadde reknet med. Men det gjelder bare å få tilbake krefter og tenke at denne øvelsen tapper jeg nok. Men jeg må finne krefter til de resterende øvelsene. Er du klar? Jeg er klar. Klar? Ferdig? Gå! Nydelig! Kom igjen nå, Frode. Bruk kreftene og tyngda. Få den litt langt opp der nå. Ta med ro så ikke får knuta noe, Frode. Hva faen skal jeg knuta på deg, idioten? Går det faen ikke gjennom, eller? Nei, du må finne enden, og ta bare helt med ro og legge tauget fint oppå. Nei, når tauet er floket, så regner jeg med at sånn er det vel litt for alle. Så jeg ble ikke veldig stresset, for jeg føler at jeg har vært kjapp på roingen i forhold til de andre. Jeg fikk den opp på rimelig tid og begynte å dra, og jeg kjente at det var håpløst. Da var det bare å gå ned og begynne å slite. Bra, Frode. Det er bra. Gjør det helt inn til mål nå. Kom igjen. Nydelig. Nydelig. Kom igjen nå, Frode. Du er helt suveren. Fy faen, du er konge! Kom igjen nå! Kom igjen! En til bare! Der! Ja! Nydelig, Frode! Helt rått! Jeg tror av at de fire som har kjørt nå, så tror jeg leder overlegent. Så jeg tror jeg er sikret tre poeng, og så... Må Magnus være ganske ram. Han også kan ta frem med fempoengeren. Det føler jeg rimelig sikkert. Klar, ferdig, gå! Kom igjen, Magnus! Bra, Magnus! Helvete! Der knakker han faen med en tolpinn. Det går veldig bra. Båten tar og nesten snur seg selv. Det tenker jeg godt i, og kjenner at det spraker litt i ene overkjeipen. Jeg har vært borte i å bruke en hammer og disse lenkene før. Det er småplasser folk kan gjøre feil. Og på slutten er det bare å finne fram jævelen seg selv og dra den stokken med, så skal det være fyrstikk opp på plass. Bra jobb, Magnus! Bra jobb, Magnus! Kom igjen, Magnus!
Nå, Magnus, er det å bruke kjempekreftene. Jeg kåla så ufattelig mye med denne tauen og var stresset og hadde ilt overalt, og lungene skreik etter oksygen. Så det var melkesyreparty til de grader her. Du må bruke rå kraft, Magnus. Der, ja. Hent pust og så nytt løft. To løft til, Magnus. To krampeløft til. Der, ja! Bra, Magnus. Jeg har vel aldri stresset så mye i hele mitt liv, tror jeg. Jeg skal prøve å fokusere på å gjøre det enkelt og få det i land i tillegg. Det var noe av det hardeste jeg har gjort på mange måneder. Gårdskonkurransen er jo tredelt. Vinneren i tømmerhåndteringen får 5 poeng. Andreplassen får 3 poeng. Og den som er på tredjeplass får 2 poeng. Så regner vi sammen alle poengene etter 3 konkurranser. Og den som sitter med flest poeng da, vinner gårdskonkurransen og går til semifinalen sammen med Morten. Dere er imponert med rask levering av tømmer. På tredjeplass med 2 poeng. Tida er 15 minutter og 38 sekunder. Der, ja. Flott, Tarja. Tusen takk. Takk for det, Tarja. Takk. Frode og Magnus, det står mellom dere to. En av dere har 9 minutter og 6 sekunder. Den andre har 9 minutter og 14 sekunder. Oh, herregud! 8 sekunder. Din forbanna kødd. Nei, ja, det stakk det sammen. Nå har jeg gilt for... Ja. Den som gjorde aller best og får 5 poeng. Gratulerer, Magnus! Oi, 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 oi! Ja! Jævla nissepikk, altså. 8 jævla sekunder. Ikke noe bra funnet med tøyvet, vet du. Gratulerer, Magnus. Takk. Grattis, begge to for henne. Andreplassen går da til det, Frode. 3 poeng. Yep. Men ingenting er avgjort enda. Vi skal ha 2 øvelser til før vi skal kåre en vinner i gårdskonkurransen. Og vedkommende skal få varme Morten inn i semifinalen. Det går å suge på karamellen litt av stund, så snakkes vi snart igjen. Det var ufattelig deilig å kjenne der at jeg hadde vunnet den første konkurransen. Det gjør meg litt roligere, så jeg er klar for å gønne på for neste runde. Enkelt og greit. Ja, her bekka din favør. 8 sekunder. Ja, bare fagrum er bra, for den øksa har irritert meg nå i hele natt. Det var bra. Han har ikke irritert meg i hele tatt, at den står i brun av kjernen der, så det er... Ja, ja, det er 1-0 til deg, Magnus. Skal vi gå på et grøt, eller? Jeg er sulten ennå. Ja, slutt å syt. Nå tror jeg, Magnus, du må passe på lua di. Jeg er enormt skuffet over ikke å ha klart å gjennomføre øvelsen skikkelig. Det tærer på både psykisk og fysisk. Jeg er veldig, veldig sliten. Men nå gjelder det å bare fortest mulig nullstille seg og gjøre seg klar til neste øvelse. Straks på farmen.
Kampen fortsetter om den neste semifinaleplassen. Hvordan jeg skal klippe har jeg bra kontroll på. Men ryggen er ikke bra, og det er absolutt ikke rett at jeg får en så slakk rygg på. Finaleuken er i gang, og Morten har sikret seg den første av de tre semifinaleplassene. Resten av deltakerne konkurrerer om den andre plassen i en tredelt gårdskonkurranse. Første del ved å trekke tømmerstokker er unnagjort. Magnus vant og ligger dermed best an med 5 poeng. Frode har 3, og Daria har 2. Det er klart for neste del av gårdskonkurransen, som er saueklipping. Men hva faen, holder du sauen rundt halsen, eller hva du holder den slags for? Du må bare sette foten bak, og så må du bare dekke bakover, og da kan du enten sette på ræva inntil en vegg, ja. Du kan stå på kne og klippe, ja. Og du kan sågar egentlig bare sitte sånn som her, og legge den også opp på siden av deg her, og klipp med en hand. Hvis noen er smart nå, så går de med hente gårdsboka, for det er beskrevet hvordan den skal klippes så. Det skjer jo tegninga. Hva sa han at du sa det høyt om å... Nett noe klippinger som alle var ikke prima vare for meg nå. Jeg sliter voldsomt med ryggen. Når jeg skulle ta godt tak i den tømmerstokken på slutten der, så brukte jeg vela mye i ryggen når jeg skulle få de siste centimeterne. Og da har jeg igjen for noe, for å si det sånn. Han står jo han der, kan jeg. Men han startet med å klippe skrapehullet på magen. Mm. Klippe av den. Den er veldig tynn og lett. Jeg er den av oss fem som har klippt minst sau. Det er ikke noe premieøvelse for meg, men samtidig så gjør det at skuldrene mine er ekstremt lav. Jeg er lite stresset, jeg har ikke store forventninger, og det kan kanskje slå positivt ut for min del. Jeg er heldig. Hei igjen. Hei, hei. Vi er klar for andre del av gårdskonkurransen, og nå er det saueklipping som står i fokus. Er du motivert i alle for det her? Jeg er nok mer motivert for denne øvelsen enn den forrige. Jeg har vært med og klippet en del sauer, så jeg tror jeg skal ha litt bedre sjanse her enn på den forrige øvelsen. Blir det stang inn denne gangen, Frode? Jeg er ulite skeptisk. Jeg er nok underdog, så det hyler etter. Her har vi Sven Reinersen. Han er mangeårig dommer og instruktør i saueklipping. Så her har vi kompetanse så hell. Så flaks. I løpet av en time skal vi klippe en sau. Deltakerne skal fange hver sin sau og deretter klippe den med saks. Dommeren vil se på hvor langt de kommer, kvaliteten på ulla og på hvordan de behandler sauen. Morten, du er allerede klar for semifinale. Du kan bivåne øvelsen fra bålet der borte. Det beste for meg, det er å få med meg Frode og Magnus inn i semifinalen. De er to skikkelig verdige motstandere som jeg drømmer om å kunne slå i en finale. Samtidig så er det også to konkurrenter som jeg kan slå i de fleste tingene. Folkens, er dere klare? Ja. Klar? Ferdig. Gå! Jeg har ikke vært med å klippe sau så mye, sånn at jeg har ikke vært med på å hente sau, snu sau eller noen ting. Alt kan skje nå, så det blir en spennende time for oss alle. Planen min er enkelt og greit. Bare å komme kjapt inn i smalagaren og få tak i en smale sau. Kjapt så rå jeg. Kom igjen. Flukten fra sauefarmen.
krøp den ned under gjerdet. Den krøp under gjerdet. I det jeg så at Melissa fikk tak i den siste sauen, så skjønte jeg at her må jeg ut og løpe hvis jeg skal ha noen sjans. For det var jo ikke noen sauer igjen, så jeg måtte jo bare løpe etter de tre som hadde stukket av. Egentlig bare å bruke de kreftene han har, finne rette arbeidsposisjoner så han hviler ryggen mest mulig, og forhåpentligvis helle opp effektiviteten og klippe tålig bra. Jeg kommer til å ha veldig fokus på å klippe sauen finest mulig. Ikke så veldig fort, heller litt sakte og fint enn fort og galt. Saueklipping er kanskje ikke det jeg har ønsket meg mest, men jeg er glad i dyr. Så jeg får bare prøve å tenke at nå skal jeg kose med sauen, og vi skal ha det bra, både sauen og jeg, og være snill med. Velkommen, Daria. Takk. Vi har altså passert 20 minutter, 40 minutter igjen. Nå vet jeg ikke hvilke kriterier saueeksperten legger mest til grunn. Hvis det er hvor pent man klipper, så føler jeg har en god sjans. Men hvis det er det at du skal komme lengst mulig og få klippt mest mulig ull, så har ikke jeg så veldig stor sjans. Fornøy med meg, Morten. Jeg synes du gjør det kjempebra. Jeg er mest opptatt av å være kokse selv. Jeg må nyte øyeblikket mens jeg kan det, vet du. Det er jo fantastisk å sitte her med billetten til semifinalen og se at andre sliter ræva av seg. Jeg er jo personlig en skikkelig antirøyker, men jeg står nå der og kakser meg opp med pipa og late som jeg har en sånn seiersrøyk. Det er en liten sånn psykologisk utmanøvreringsfaktor oppi det her. Da han passert 40 minutter, 20 minutter igjen. Nå slapper jeg av litt da. Nå ser vi ned. Helvete! Til tross at ryggen er i voldsomme smerter, så må jeg bare gi på videre. Jeg satser selvfølgelig på å få poeng, men jeg ljuger hvis jeg sier at jeg får 5 poeng, for det gjør jeg nok ikke. Det går litt sakte, men jeg passer på at jeg får med mest mulig ull, nærmest mulig huden på sauen uten å skade den. Vi får 10 minutter igjen. Kom igjen nå, gutta! Og jenta! Hvem da? Det er den 5 minutter, og Frode har erklært seg ferdig. Jeg fikk tatt hele sauen, ikke så langt ned og så grundig som man skulle ha vært, men jeg fikk klippt over hele sauen. Så til å være min aller, aller første sau, så må jeg se meg godt fornøyd med å være ferdig på 55 minutter. Så veldig. Ja, jeg skjønner at du er litt lei nå. Skjønner at du er litt lei nå. 3 minutter igjen. Sist innspurt. Stopp og klipp. Kjempebra jobba, folkens. Det var artig å se. Sven skal gå og se på hvor enkelt sau og se at jobben er godt utført. Dere kan gå tilbake til huset. Hei da. Ja, det. Å, herregud, for en løpetur. Ja, Sven, Daria var litt uheldig med starten sin. Ja, hun fikk varme skikkelig opp før å få starta. Men det kom godt i gang når det først begynte. Ja, hun beholdt roen og gjorde et veldig lurt grep. Det var å klippe all den forsorterte ulla først, sånn at hun var ferdig med den. Så da fikk hun en veldig god sortering. Her er jo Melissa sin sau, da.
Litt sånn puddelaktig. Ja, ja, med Melissa kløpte også veldig fint. En lite dobbeltkløp og akkurat passe igjen, så hun kløpte veldig bra det hun kløpte. Men hun bommet litt på effektiviteten og framgangsmåten. Ja, ja, ja. Er alle fornøyd med det de har gjort, eller? Ja, etter at jeg begynte, så er det. Jeg gikk rett inn, og så sto det tre stykker opp mot hjørnet der, så bare stupte jeg inn og klappet tak i revet. Jeg nyste tak i den første. Jeg prøvde jo, ja, men jeg ble jo slept. Jeg sa det. Når jeg kom ut med vinden, da flirer jeg, for jeg var ikke jeg skulle gå over det, for jeg så du hang etter deg. Åh, jeg så det for sånn. Hva stod det for selv på søvnene deres? Må du si det sånn? Det er ikke så dumt med en liten joggetur først, for han blir så rolig. Han var så rolig. Han bare... Og jeg lå der. Jeg er helt ferdig, vet du. Jeg føler at jeg har like god sjans som de andre. Selv om søvnen min ikke var ferdigklippt, så synes jeg den var veldig fint klippt. Og jeg har ikke klippt noe sår i søvnen. Og jeg tok meg tid til å ja, se at søvnen hadde det greit. Frode sin sau, han ble jo ferdig ganske tidlig. Han. Det var jo hvertfall 5 minutter igjen for å ta seg ferdig. Frode hadde en brukbar teknikk med å sortere ruller riktig, men... Han gikk nok dessverre rett og slett litt for fort frem, for han kløpte de ikke fint nok. Nå tar jeg med Magnus da. Jeg så at det var blod på den her. Ja, han la vekt på klippet veldig rent inntil skinnet. Så var han uheldig en gang og fikk stramt skinnet litt for mye. Sånn at da skinnet kom opp i saksa. Det blir ikke lett å finne en vinner. Nei, det er ikke lett, for det er ingen som har gjort det helt perfekt. Det er det sjeldnere, men det er en viss forskjell. Fy flate hvor må dag dette er. Ja, det har vært skit og gøy. Endelig litt adrenalin. Ja, det er en totalt annen dag enn det vi har vært vant med. Ja. Jeg kjenner at kroppen min er jo voldtatt i alle ender. Dette har vært den morsomste dagen som du kommet. Det ble valgt litt forskjellige taktikker på saueklippekonkurransen. Går det ut fra effektivitet, så vil nok ikke jeg få så veldig mange poeng. Men jeg håper at det blir tatt hensyn til at jeg var veldig nøye med både sauen sitt beste og med å få finull. Dette er jo en viktig konkurranse. For den som gjør det aller beste i gårdskonkurransen sammenlagt, går til semifinalen sammen med Morten. Og begynner på en enden med det Daria. Dommer Sven. Sier at du hadde god teknikk og klipping, men synes du klippte lite effektivt. Melissa. Du klippte rent inntil skinnet. Du hadde en sikker håndtering og god dykkerbehandling. På den negative siden så brukte du lang tid og blandet skrotull og finull i klippinga. Jale. Du klippte rent til skinnet. Og hadde god håndtering. På den negative siden så skriver han at du hadde mye dobbeltklipping og var lite effektiv. Frode, du klippte effektivt og hadde god håndtering av sauen. Du var raskest ferdig. Du hadde en del dobbeltklipp, og sauen fikk et litt rufsete utseende. Ja, det er jeg enig i. Siste mann var Magnus. Du var mest effektiv og hadde god sortering av ulla. Og klippte ganske fint inntil skinnet. Men du lagde 2 kutt i huden på sauen. Tredjeplassen får 2 poeng. Andreplassen får 3 poeng. Og førsteplassen får 5 poeng. På tredjeplass... med 2 poeng. Daria. Da har du totalt 4 poeng så langt, Daria, og 1 konkurranse gjenstår. På andre plass med 3 poeng. Frode. Ja. Nei, det er faen ikke dårlig, for jeg er jomfrusau også. Jeg er fornøyd med det. På første plass, med 5 poeng i
saueklippingskonkurransen. Magnus. Gratulerer, Magnus. Fem. Ja! Jævla, det rått skinn, altså. Skjær sauen I filet, altså. Oh. 10 poeng totalt så langt, Magnus. Frode, du har 6 poeng totalt, og Dara, du har 4 poeng. Jarle og Melissa, dere sitter fortsatt uten poeng I gårdskonkurransen. I morgen skal vi ha siste og avgjørende del av gårdskonkurransen. Da gjelder det for det, Frode, å få full pott. I know. Får du full pott, har du 11 poeng. Men du jo avhengig av at Magnus på din side får 0 poeng. Den siste gårdskonkurransen foregår på kjøkkenet. Sov godt, lad opp, rydd kjøkkenet, og så snakkes vi I morgen tidlig. Takk for det. Takk for nå. Du ikke snill med meg. Hæ? Nei, fy flate, hæ? 10 mulige på disse konkurransene her, da gjør det til at jeg har en ufattelig deilig følelse innabords nå, og har halvveis et steg inn I semifinalen, så jeg får bare skjerpe meg nå og være klar for det som kommer I morgen. Men når du sitter her på kvelden og ser sånn I ettertid, så de jævlig bitter de 8 sekundene I morges. Da ser jeg. Nei, men det møke faktorer det kommer noen der. Men vi 1 og 2 igjen. Det. Med da. 1 og 2 igjen. Det å bli nummer 2 I saueklipping når du aldri har snertet borti en saue med en saks før, det må jeg jo se meg fornøyd med. Det jo bare så forbannet og irriterende at han apekatta Magnus nummer 1 igjen, så... Det gjør utgangspunktet mitt tøft for å gå videre, men isolert sett, veldig godt fornøyd med å bli nummer 2 I saueklipping. Men alt kan skje I morgen. Frode flink på kjøkken. Du faen, ja. Så du nødt til å skjerpe deg. Jeg ikke... ingenting for å gifte at jeg måtte se min min av enda til dagen. Ja. Så det potetstappen bygget på forrige år? Ta 4 først. Det var jævla godt. Nydelig godt, Morten. Det tror jeg på. Nydelig godt. Jeg helst ikke glad for at ikke du skal kjempe her nå. Utfallet av gårdskonkurransen jo forbannet enkel. Det 10 poeng til Magnus, det 6 poeng til Frode. Med full pott på meg I morgen med 5 poeng så har jeg 11. Og kan vinne, men det betyr at Magnus må få 0. Jeg ikke noe quitter, så jeg skal gjøre alt jeg kan for å klare å kape I førsteplassen. Nei, jeg skal gå for å vinne her nå. Jeg skal gå for full pott. Neste episode av Farmen I morgen 21.40. De 2 siste semifinalistene skal kåres. Jeg kan separere mye etterpå. Ja. Så har jeg leverpostet til meg og deg, og så har jeg laget syltetøy til meg og deg. Plutselig forsvant Magnus, og før vi visste ordet av det, så sto han og laget smør, og Frode laget alt det andre. Ting går litt fort, og det lite plass på kjøkkenet. Og, jeg kjenner at stresset tar meg litt, og håpløsheten og motløsheten kommer. Nei.